Her springer Sabeltann-skuespilleren ut av scenen for siste gang i år. For noen ble kvelden ekstra trist. Hvordan klarte dere å komme til meg fra et ekte øye av Graal? Vi seilte til havs, sin gamle holdt. Men jeg ser det tok med deg kokboken til Hansa. Kaller du dette kokboken? Å ja, den har fyllt en rar oppskrift. Du kan bare ta den. Jeg aner ikke hva han skal brukes til. Siste natt med gjengen, hva føler dere nå? Nei, det er trist. Det er trist. Det har vært tre fine år. Det er... Ja, det er trist i dag. Men ja. Fortell hvordan det har vært å være med Kaptein Sabeltann på tokt. Det har vært veldig, veldig gøy. Jeg har lært veldig mye, og ja, det er veldig flott å være her. Det er veldig mange gøye folk, og gøy å være på scene foran så mange folk. Hva har vært det beste i løpet av de tre årene? Nei, jo, det er bare når du kommer på scenen og føler deg kicket av alle folkene. Det er liksom ubeskrivelig, det er det. Men og bare det å få være her med alle, det er jo så bra miljø. Det er dritgøy å være her. Så det er veldig god stemning bak her. Vi er enige om at det er verdens beste sommer. Hvordan har det vært å jobbe med så unge, uerfarne skuespillere? Det har vært tøft. Det er veldig, veldig hyggelig. Nå har jeg jobbet med dem både i TV-serien først, og så nå i sommer på scenen, og det er en glede. De er enormt begava og så profesjonelle at vi nesten ikke merker dem. Altså, ofte så er det ekstra innsats når man har med barn og unge, men det er det ikke her. Dette kan de. Hvordan blir det å ta farvel nå? Siste forestilling var nå i kveld. Ja, som du ser, vi er akkurat ferdig. Det er litt vemodig og litt deilig. Vi har jo spilt mange kvelder på rad, og kroppen trenger hvile. Men det er så fin gjeng at vi synes ikke det er noe hyggelig å si ha til hverandre. Vi seilte fra Karibien og anket opp i natt. Vi har hørt et gammelt rykte om en helt fantastisk skatt. Kaptein Sabeltann er en farlig mann. Nå kan jeg lukte gul, derfor lor vi inn mot land. Byboy, snart samt en mål, så kan vi ta det rolig i neste 100 år. Så kan vi ta det rolig i neste 100 år. Kaptein Sabeltann har vært en publikumssuksess de over siste 20 årene. Hvorfor tror du det? Nei, jeg tror det er veldig mange årsaker, men jeg tror hvis jeg skal si det veldig kort, så tror jeg kanskje at det er et eller annet tidløst. Det er et eller annet som barn til alle tider har blitt fascinert av i eventyret. Og så er det vel også det at vi appellerer både til barn og voksne, sånn at det kan bli en sånn fellesopplevelse for hele familien. Og så spiller vi på natta. Det er veldig spennende. Man får aldri nok av Sabeltann? Nei, jeg håper jo ikke det. Men det som er kjempegøy å tenke på for oss nå, det er at mange av de barna som satt på tribunen for 23 år siden, 1990, de er nå i ferd med å komme tilbake som foreldre. Så vi har gått en lang sirkel. Og det tror jeg er veldig viktig. Så det er veldig mange som begynner å ta med seg barna sine på det de selv opplevde da de var små. Det synes jeg er morsomt. Hva er det som gjør årets Kaptein Sabeltann-show så bra? Ja, altså det er det at vi jobber med alle detaljer til det sitter. Og at vi ikke gir oss før på en måte at det er så tett som det kan være. At humoren sitter, at lyset er bra, at alt fungerer hele veien. Effektene, alt sammen, at storyen sitter.
det er rett og slett masse detaljer. Vi skal underholde folk i en og en halv time, og det skal ikke være kjedelig, og det skal være en dramaturgisk oppbygging. Og de skal få haka slepp et par ganger av ting som skjer, særlig mot slutten. Bra bevegelser, takk. Ikke før dere har vist oss hvor gullet er. Hvis ikke, må du gå planken og hoppe i havet, Ruben! Ja! Nei, jass!